Hvis jeg sier vi til bare Kristus døye for synder okkara, så det godt. Han døye, han ikke bare døye, men for synder okkara. Det det som Bibelen sier. Kristus døye for synder okkara, samsvarende skriften her. Men hvis jeg sier så snart til, Kristus døye for synder okkara, og risen atter, så det til vårt, han døye. Han døye, og i lika med noen. For synder okkara, som et offer, som et slateroffer. Og han deir, trudja nætter. Og så røys han atter. Kvosse som har skirvis litt hoim kanska, skinklotur, klarar nå til å genka nøy, og i durdar lika med. Her som ølska vank var og grødd, utan til at han hever svaren i enn og i hånden og føtten. Til å minne okken av hver han og hva han vil gjøre for okken. Han røys opp atter. Han døye for synder okkara, og røys atter. Halleluja. Halleluja. Ja. Og røys atter. Så hvis vi hadde bare en frelsere som bare var deg for okkara synder, ok. Hva merker det? Og så okkara synder sauna her. Men okkara frelsere, hvis okkara frelsere så var deier, så kom vi til en deian frelsere, som vi ikke kunne bygge til eller nekka som helst. Han deier. Nei. Han røys opp atter. Og sitter vi høyre hånd fægersins. Hver skulle de skulle hebreere brev. Og så vi, han lovar søgnen evet liv. Han lovar okkon at vi skulle høyre rødt hans her, de som i grøven skulle høyre rødt hans her. Hadde ikke nekka symbolsnekka. At du høyre rødt hans her i evangelium, så blir du livande andalige. Men det bare den andalige søgnen. Han tog med kjemur. Ta i de som nu i grøven, og i grøven skulle høyre rødt Guds sonar, og de som høyre henne skulle liva. Han skal vekja det opp. Og det sier han i samband vid til at han vakte Lazarus opp. Halleluja. Hebreerbrev 8. God som til imsar tøyer og av mengar hatter tala i og i farnare tøy til fedrana vid profetenon, hever og jesum sørste døvun tala til okkara vid sinesøynum. Kvann han skipa hever arvinga til öll ting, vi kvarjen òsni han gjør det veraldirnar trudjar. Lagroparstanar, underheimen, og heimen som vidliv ui, og himmelen i vrokken. Hver verande bjartløgjen av dordhansara og uttrykkeliga mynden av person i hansara, og haldande opp i öllum tingun vi åre kraftarsøynar. Han talar altså om Jesus her. Ta i han vissar sjálvun, hei rønska okkara synder, settes nyer vi høgre hånd hatignarinnar og hattene. Vi ser sjálvun. Boja. Ja. Ja. 4 Korint 5:6. Så du deg for synder okkara. Men òsne risen atter, sagt du. Det ikke bare, han ikke bare deg, vi tar en livande frelsere. 4 Korint 5:6.
Rønskje ut tess vegna ta gamla surdøgje, tid med å være nudjur klumpur av surdøgje altså, og så tid av surgeir. Nei, nudjur klumpur, utan surdøgje, du veist. En røynu klumpur av døgje til brei. Tui at enta Kristus omleip okkara slateroffra vår fyrir okkun. For even Christ, our Passover, is sacrificed for us. Kristus omleip okkara. Omleip til det gamla testamentlige året fyrir til Herren leip til husen her som blau var støkt av hora stølpanar og hora sujstølpanar og iveledjaren og trøystø. Og forstilla du der, du veist, man kører blau av den midterste iveledjaren, og så sujstølpanar, her har du trøy. Og ta overast at det renner nyer. Og til at det søyen hvis du stryker i etter, tar du først ved en pensle, så har du mindre en kross. Det er mindre en kross. Her som du trøst av Jesu uthelta blau, her vil det applikere, her vil det virkja iver til, og det vaskar til Jesu blau. Og ta god ser Jesu blau, så minner til han og det taler om Jesus. Jesu blau taler om hans rattvisa liv, syndafria liv, og hans offer. At han offrer seg sjálvan. Og det som hendte av krossen, at en syndafri rattvisur døy som syndar utan å være det. Døy syndar av deia, dømdur til syndar av deia. Dømdur til en deia som om han var syndare. Så løsne ble han gjør det til synd. Utan å være det. Han ble omgang til syndjur. Han tok på seg okkara synd. Det er øyla viktig å skilja hatta. Jesus ble omgang til syndjur. Han tok på seg okkara synd. Han tok på seg straffena. Han bær syndina borstur. Som Johannes Døybaren sier i Johannes 8:29. Ta i Jesus skulle døypas, ta han kom gengandi her. Ta næsta dagen ser Johannes Jesus kommandi at ser og sier, «Så Guds lampe som tekur borstur, synd heimsins, han bær han av borstur.» Han bær han av borstur. Men det er allikevel bare til som kommer til hans og tekker med det. Det annars var alt automatisk, og det er det ikke. Det er ikke automatisk. Og det er ikke noe som kyrkjan kan vøyta bare utdelegere. Nei, du måst fære sjálfur til Jesus her. Og her var et møte ved han, og tekker med til hånden. Hånden. Rom 4. Fra 24. Men for i okkon øysene til hverja det skal være tilrakna. Om vi tryggva av han som røst opp Jesus, herre okkara, fra tømmendeio. Som var given opp for okkara misgjerir, og var røstur attur for okkara rattvisgjering. Han var given opp for okkara misgjerir. Han døy for okkara misgjerir, okkara synder, okkara lovbrot, misgjerir av sånne lovbrot. Synd brauting av lovene, først det Johannes 3:4. Men han var røstur attur fyrir okkara rattvisgjering. Sagt Jesu, dei merskjer avvisting, og han sa opprøst merskjer avvisting fyrir okkon. Han sa opprøst fyrir okkara rattvisgjering. Vi å vaska og fyrirgjeven vi hans deia, ta vi trygg av han, men vi hans opprøst vi til at han nu lever ui okkon vi andasøynun. Da vi rattvisgjørt. Det er fullkomne, det er fullgjørt. Amen.